Operasjon Asfalt var en hemmelig aksjon som ble gjennomført for å flytte de sovjetiske krigsgravene i Nord-Norge. Man mente å ha sett sovjetiske representanter reise rundt og ta bilder av flyplasser og militære anlegg. Vi var jo der nede og grov. Det var fæl lukt. Det var grufullt. Man antok at det kunne bli bråk. Blir det nødvendig å bruke skytevåpen, skal der først skytes skremmeskudd i luften. Det var respekterte folk. De har offret mye, og derfor skulle de få lov til å ligge i fred. Militæret kom opp Kirkegata, og det var det om å konfrontere dem før de kom seg inn på kirkegården. Det var vanvittige tider.